En mor og hennes 4 år gamle barn fikk en dramatisk tur til barnehagen i Oslo i dag. De to havnet midt i et våpendrama på Hauketo, der en 22 år gammel mann truet med å skyte samboeren og seg selv. Etter 5,5 timer med forhandlinger valgte mannen å overgi seg til politiet.